Nei, det er jo et alternativ for en del gårdsbruk som ikke har et godt nok grunnlag i sine ressurser ellers. I tillegg så er det fantastisk masse kompetente folk i norsk landbruk som ønsker å gjøre en jobb for samfunnet, og som kan kombinere denne kunnskapen med det at de eier en gård eller driver en gård, og på det viset skape gode tilbud. Så det er en sånn vinn-vinn-situasjon for mange, det. Dette er et godt tiltak som kommunene kan nytte til å gi et tilbud til mange grupper, til barnehager, til skoleelever, innenfor helse, innenfor omsorg. Og mange har hatt og nytt godt av dette tilbudet. Mange enkeltmennesker skal nyte godt av det i tiden fremover. Det betyr at de har noe å gå til, og det betyr at de får et meningsfullt innhold i livet sitt. Og det er viktig for mange for at de skal kunne komme seg videre og få en bedre livssituasjon. Det er nok variasjonen i aktivitetene som skiller seg fra andre attføringstiltak. Og også det med at man er tett på naturen. Man er mye ute. Og det å være tett på naturen, være tett på dyr, jobbe med planter og vekst, det kan ha i seg selv en helsefremmende effekt. Fisking, så det å være i skogen og grille og finne på mye ting som jeg aldri har gjort før. Altså, den viktigste biten i et sånt tilbud er å gi mestring. Mestring er et sånt kjempeviktig stikkord når man skal gi et alternativt skoletilbud til den type elever som er her. Og da handler det om mestring i forhold til det sosiale. Det handler om mestring i forhold til det å gjøre nye ting, og kanskje gjøre praktiske ting, i stedet for det som ofte blir veldig mye teoretisk i en sånn skolesetting, da. Vi lærer vel litt av hvert. Vi lærer litt om biler, litt mer om fisking. Eller jeg lærer ikke mer om fisking, for jeg kan masse om fisking fra før. Fiskeekspert. Når du da får denne her mestringsopplevelsen som vi ser dem har i møte med forskjellige aktiviteter og opplegg, så ser du også hvordan det gjør noe med dem, ikke sant? Stoltheten kommer, begeistringen kommer, en annen opplevelse av seg selv, som vi tror er kjempeviktig for at man skal, håper å si, få en god utvikling, både personlig, men også faglig.